På scenen her nå så sitter, ja, hva vi kaller de to bautaer. To bautaer. Denne mannen her, Harald Stanghelle, er vel blant de som ikke trenger store introduksjon. Han har et langt og markant presseliv bak seg, får vi si. Alt fra, jeg vet at han begynte i lokalavisa som veldig ung, og har vært innom Dagen og Dag og Tid og Arbeiderbladet, og både Dagbladet og Aftenposten. Og han har vært NRK-kommentator, og ja, hva har du ikke vært, Harald? Jeg vet at en av sakene som har opptatt deg aller mest, har vært Treholt-saken. Og det er en sak vi også kan lese litt om i Georgs bok. På et litt annet plan enn det Harald Stanghelle har jobbet med, så klarte Georg å skaffe Arne Treholt en tredemølle i sin tid. Og den historien kan dere lese om i Loven, Laksen og Livslinja. Tusen takk, Harald Stanghelle, for at du har lyst å bokbade Georg i dag. Vi ser frem til samtalen mellom dere to. Velkommen. Ja, tusen takk for tusen takk for invitasjonen, og tusen takk for introduksjonen. Og her sitter vi, og hadde dette vært en forsamling som var litt mindre preget av katolikker, så kunne jeg jo parafrasert Luther og sagt at her sitter vi og kan ikke annet. Amen. Ja. Det var godt at den kom. Du, Georg, det er en ting jeg har lurt på. Og jeg fikk en assosiasjon da Knut Olav snakket om det første møtet med latteren din, og hans hang til å se seg om et førstehjelpsutstyr. Og i forordet til denne boka, så skriver din egen biskop Berns Eidsvik om Georgs engasjement og lydsterke sans for humor. Og så har jeg jo sett at gang på gang så går dette igjen i portrettintervjuer, i omtaler av deg. Det er gøy, nei. Hvordan er det å ha liksom en latter som varemerke? Som jeg nettopp sa, jeg er gøy lei av å høre det. Jeg ler når jeg ler. Det er fortrinnsvis naturlig når jeg ler. Men jeg har ikke noe å kommentere. Det er sånn jeg er. Og jeg har dessverre den tilbøyeligheten at jeg ler på inn- og utpust, og av og til blir det bare noen pipelyder på innpust. Da ser jeg at folk ler ekstra, og det er jo hyggelig det da. Det er ikke like morsomt kanskje det man har sagt, men hvis pipelydene stimulerte ytterligere latter, så er det ikke meg imot. Nei, for som lytebetrakter må jo det være til å leve med. Ja, absolutt. I alle fall i den grad man med intensjon sier noe morsomt, og ønsker å få en reaksjon, så nei, jeg er fornøyd med det. Men jeg orker ikke å lese mer om det, eller høre mer om det. Jeg håper dette er siste gang. Da har vi i grunn fått avklart dette, så da kan vi gå hjem da. Ja. Altså, Loven, Laksen og Livslinjen, det er jo en spesiell treenighet. Ja, det er en veldig treenighet er jo et ord som er utfordrende for oss katolikker og kristne. Men denne treenigheten her er jo mer mine, det vil introdusere mine hovedlivsområder, de har vært mest interessert i på mange måter, bortsett fra mer private ting, familie og sånn. Du begynner jo, som Kristine leste her, så begynner du jo med troa. Mm. Og du skriver om mirakler, du skriver om Lord, du skriver om Fatima. Og du skriver, og Berns Eidsvik, han skriver i forordet at Ribermoen vedstår seg Guds inngripen i menneskets liv. Men så stiller du spørsmål i boka. Hvordan kunne jeg, rasjonell som jeg mener å være, havne i denne tro på himmelske mirakler?
De aller fleste i vårt moderne samfunn vil si et offer for obskur overtro. Hvordan kunne du havne der? Nei, først en liten presisering. Når jeg sier at jeg skriver stort sett om mitt offentlige liv, det også fordi jeg ikke har lagt skjul på denne troen egentlig tidligere heller. Jeg har skrevet mye om trospørsmål, bare så det er sagt. Det er ikke egentlig et helt... Det er selvfølgelig sterke elementer av private forhold omkring en tro, men min tro og mitt forhold til katolisismen har vært relativt godt kjent. Ja, hvordan kunne jeg havne i en sånn tro, også på mirakler? Hvis man først begynner å tro på en Gud, og da jeg begynte dette, jeg beskrevet litt nærmere, og så etter hvert har sprang inn i en kristen tro, så tror man jo i virkeligheten på mirakler allerede der. Er man kristen, så tror man jo på at det som er kristen troslære, at det er Gud selv som inkarneres, fødes av en jomfrus kropp, står opp fra de døde. Tror man først på det, så har jeg aldri forstått at det er vanskelig å tenke seg at denne Gud også i ettertiden viser seg i mirakler fra tid til annen. Det er en nær sammenheng. Men samtidig så beskriver du i boka di at du hadde en ganske langsom tilnærming til tro. Ja, det hadde jeg, for jeg var vokst opp i et hjem som var et moderne og populært uttrykk, var kulturkristent. Og det er nok så vage greier, for å si det slik. Det var en sånn kirkebesøk kanskje, julaften og begravelse. Og faren min var vel agnostiker, moren min hadde en slags barnetro, og jeg hadde en slags, fikk vel en aftenbønn i ny og ned gjennom oppveksten, da jeg var liten. Så min tilnærming til dette, den kom via naturen egentlig. Det var der det begynte. Jeg så lovmessigheter i naturen og i skapeverket, som for meg, jeg så at det var et skapeverk, for å si det på den måten, ganske tidlig i livet, tror jeg, allerede som ung gutt. Det måtte være en eller annen forklaring, en slags første årsak som har skapt denne utrolige, fascinerende verden med all den lovmessigheten. Det må jo være en styrende intelligens som er en første årsak som har satt dette i gang. Dette hadde jo kristne filosofer tumlet med som problemer gjennom århundrene. Og det visste ikke jeg da, men jeg var inne om lignende tanker allerede som ung, og så kom han til tro på den overnaturlige, allvitende Gud som hadde skapt dette vi ser omkring oss, og så derfra inn i kristendommen er det også et sprang til den kristne tro, for det som jeg nevnte er det en del trosannheter der som ikke er noen selvfølge, men for meg ble det slik, og jeg hadde en inspirasjon i et familiemedlem, en onkel som var jo dominikanerpater og markerte seg ganske mye i det norske samfunnet, og som var, jeg hadde privat korrespondanse med, uten at han direkte, han drev ikke misjonsvirksomhet overfor meg, det er ikke sånn å forstå, men inspirerende var det. Ja, for du skriver at jeg kom til denne erkjennelse at denne jorden vi lever på med sin skjønnhet og sine naturlover ikke kan ha oppstått av ingenting. Det må være en styrende, ufattbar intelligens som har satt det hele i land. Men er i gang. Men det er et stort skritt fra å tro på en allmektig skapende kraft på Guds eksistens til å tro på den kristne Gud til å bli en kristen. Mm. Det er nettopp det jeg var inne om nå. Det var et sprang, for en kristne tro, den er mer, vi sier det på vårt teologiske vis, at det er en gave å tro på Kristus. Man kan nok rasjonalisere seg frem til en tro på en allmektig Gud og en skaper, men å tro på Kristus og de kristne trosannheter, det er en, det vi kaller nåde og gave, og alle har muligheten for å ta imot den. Du nevnte pateren i din familie. Mm. Du møtte han, dere hadde samtaler sammen. Han sto jo for, i hvert fall for deg, og så leste han utenfra for en sterk intellektuell tradisjon. Er det riktig? Det er riktig. Han var vel en utpreget intellektuell, allerede i utseende, stort hode og liten kropp, og stort sett bare leste og skrev hele livet, beveget seg. Skal ikke undervurdere små kropper? Hva? Nei. Er ikke du også en utpreget intellektuell da, Harald? Det har du til felles. Ja. Nei, så, og han tok jo ikke vare på den kroppen i det hele tatt, så den forfalt.
og hodet ble tyngre og tyngre. Men han var jo enormt inspirerende altså, ved sin kunnskapsrikdom, sin veltalenhet, sin humor. Og han har inspirert mange andre og viktigere personer enn meg til å bli katolikker. For eksempel Lars Roar Langslett. Men du skriver også at enkelt har det ikke vært, og du nevner kirkens mangler. Men samtidig så får jeg et veldig sterkt inntrykk når jeg leser boka di, at du overser manglene fordi det blir overskygget av det du er opptatt av, nemlig den sivilisatoriske effekten og kraften. Ja, jeg skriver en del om dette, og det er jo en enkel øvelse som har vært veldig populær i Norge lenge i vårt lutherske samfunn tidligere, da, som man kunne kalle det. Så har det vært en enkel øvelse å påpeke alle misbruk i den katolske kirkes historie. Det var en enkel øvelse. Det er noe alle ser, det ligger i det yttre, forfallet i klostersamfunnet, forfallet ellers i kirken. Det er mye vanskeligere å se hele den usynlige overrisling av gode verdier og som er kommet fra den kristne tro og de kristne trosannheter, og som har formet kulturen i hele Europa og det vestlige verden. På langt mer, hva skal vi si, viktige områder enn folk flest kanskje er klar over. Det har vært et gjennomsyrende, gjærende påvirkning fra kristendommen, også hos ikke-kristne rasjonalister som har gått inn for menneskerettigheter og andre ting. Alt dette har sin bakgrunn i det kristne menneskebildet, etter min vurdering, uten at alle ser det. Det er så lett å påpeke alle misbrukene, vanskeligere å se denne overrislingen, jeg kaller det, fra kristen tro. Ser du en oppgave her i nettopp å påpeke den overrislingen? Ja, jeg prøver det mot slutten av boken. Så prøver jeg å påpeke sammenhengen mellom kristne menneskebildet og menneskerettigheten og deres fremvekst, selv om det var det revolusjonære, antiklerikale, kirkefintlige kretser som ga de første rudiment til menneskerettighet i den franske revolusjon, så er jeg helt overbevist om at det hadde aldri kommet, hadde det ikke vært for at kristendommen var i Europa. Det er ikke tilfeldig at det kom i det kristne Europa, men det var tragisk at ikke kirken så dette tidligere. Kirken tok en antagonistisk holdning til den franske revolusjonen, naturlig nok, for den var jo sterkt kristendomsfintlig og kirkefintlig. Men de så altså ikke da den muligheten som lå der, og det er lett å forstå og anerkjenne allerede disse frihetene, frihet, likhet og brorskap allerede den gang. Det var det liten åpenhet for i det kirkelige, og det kan jeg forstå. Bernt Eidsvik skriver på slutten av sitt forord at Ribamoen blir forhåpentligvis en veiviser for mange. Jeg tror han er i stand til å sette imot de flere enn katolske kristne. Det gjenstår å se. Jeg er ikke noe misjonær. Ønsker ikke å være noe misjonær heller. Men jeg har en trang til å gi uttrykk for en del tanker, da. Og det er derfor jeg skriver en bok. Et punkt som du er inne på, der du sier at du er i et dilemma som jurist og katolikk, det er forholdet til abort og abortlovgivning. Mm. For den er du for. Samtidig som du tilhører kirke som på ingen måte aksepterer det. Det er få problemer jeg har tumlet så mye med i de senere år som akkurat det. Hvilken holdning skal man som katolikk ta til abortspørsmål i et moderne, sekulært og til dels avkristnet samfunn? Det er en komplisert materie fullt av dilemmaer. Jeg står helt på min kirkes grunn når det gjelder det etiske synet på abort, at det under alle omstendigheter er uetisk og uakseptabelt. Men den gyldigheten, den gjelder jo bare dem som tror og er kristne og tror på denne kirken. De fleste mennesker i dag gjør ikke det. De aller fleste, store majoritet i de vestlige samfunnet, har andre oppfatninger.
Og da det spørsmålet man har sett med en restriktiv lovgivning, og alt for restriktiv lovgivning, som enkelte katolske land, såkalt katolske land, med støtte av en mektig kirke, har forsøkt å gjennomføre, de har ikke vært vellykket. Og vi har sett konsekvensene av en alt for restriktiv lovgivning i form av masse illegale aborter. Velstående drar ut av landet for å ta abort, mens de andre blir tilbake. Oppsøker kloke koner, som det het i gamle dager, for medisinsk uforsvarlig inngrep. Og en lang rekke tragiske konsekvenser av en streng abortlovgivning i et samfunn som tenker annerledes. Så jeg tror det er mulig å skille da mellom det etiske planet og det absolutte standpunkt og det lovgivningspolitiske planet i et verdslig samfunn, hvor jeg går og tror det beste er å ha at kvinnen selv skal rå over dette innen visse grenser. Det gamle systemet som enkelte Kristelig Folkeparti synes fortsatt å være interessert i, de tør ikke ta stilling til om de er tilhengere av selvbestemt abort en gang, ser jeg nå i valgkampen, og tenke seg at andre skal treffe den avgjørelsen, det blir for meg helt feil, slik det var før i den gamle abortloven, hvor det dessuten var forskjellige indikasjoner når abort skulle være tillatt, hvilket innebærer en statlig gradering av menneskeverdet. Det er ikke noe absolutt, og fra et kristens standpunkt er det også for meg helt uakseptabelt. Da er det bedre at kvinnen tar dette ansvaret selv, og for seg, og eventuelt sin Gud. Men er dette, du sier du har strevet med dette, og du har tenkt mye på det, er dette et eksempel på at juristens tilnærming og katolikkens tilnærming er på kollisjonskurs? Nei. Eller blir det for enkelt? Ja, jeg vet ikke om det. Jurister er så mangt. Hva er jurister? Det er... Hvis vi innstemmer det, ja, det til juristen Riber Mona. Ja, i meg, så er det klart, det er ikke noe konflikt lenger nå. Det vil si, jeg aksepterer at man må se skille mellom det private synet, etiske synet, og lovgivningspolitikken. Ja, så det, for meg er ikke det lenger noe stort dilemma. Hvis vi fortsetter langs den veien, juristen Riber Mona, det er få ting som har forbauset meg mer i denne boka enn å lese at du i sin tid var et meget optimistisk medlem av KRUM. Altså Foreningen for kriminalreform. Da ble jeg overrasket. Ja, man må ha levd en stund og fulgt med på dette området for å huske hva KRUM var nesten, fordi jeg er ute av mediebildet for flere år siden. Og det er vel du tilfreds med? For så vidt. Men det var i utgangspunktet, og det var ikke tilfeldig, det var året 1968, midt i opprørets tid, det var til og med våren, det var i mai da det skjedde i Frankrike. Da var det et sånt frelsesmøte da på Munch-museet, det nye Munch-museet på Tøyen, hvor en rekke kriminalister, som vi kan bruke som en fellesbetegnelse da, på jurister, kriminologer, psykiatere, fengselsarbeid, og så vidt som arbeidet da, som er kriminalitet og kriminelle, kom sammen for på humanistisk basis å danne en forening for kriminalreform, for mer humane forhold i fengselen. Alt dette var et ypperlig utgangspunkt og en flott grunnlag å arbeide for. Jeg var den gang vitenskapelig assistent hos Nils Kristi, så jeg var jo nok så ute på venstresiden en periode. Men det behøvde man ikke å være for å være med i den foreningen i utgangspunktet, for den var humanistisk, den var ikke politisk. Den var uavhengig, altså. Og der var Hans Fredrik Dahl, som den gang var fremtredende SF-er, tror jeg det het den gangen, og har vært formann i Røde Studentersamfunnet, og han var gift med Tove Stangdal, som var kriminolog og også radikal. Han holdt en slags hilsningstale i anledning denne starten og var veldig begeistret for dette. Og jeg var med. Men begeistringen kjølnet jo ganske raskt i løpet av de neste årene, fordi de hadde en formann, de fikk en første formann som het rettssosiolog Thomas Mathisen, som etter hvert ble så preget av 68-tenkningen og den politiske vekkelsen og den marxistiske vekkelsen, at han henfalt nok mer og mer til politisk, mer
mer og mindre revolusjonær virksomhet, og det var vanskelig å lede en forening som skulle være politisk uavhengig og bestå av mange humanister og praktikere. Men det går vel en linje fra dette engasjementet ditt, Georg, og til den debatten du kanskje for første gang virkelig markerte deg i, nemlig om kriminalreformer i Inger Louise Valles justisministers regjeringstid eller statsrådstid, og med Arne Haugestad som sjef for fengselsstyret. Utvilsomt går det en linje. Der peker du på noe helt riktig, fordi etter at Krum så Siva feid av banen i løpet av 70-tallet, første halvdel av 70-tallet, særlig da vi stilte som krav til de politiske partier at de skulle ta inn i sine programmer kriminalpolitikken, så var Krum på en måte spilt ut på sidelinjen. Da gikk den over den politiske arena, den partipolitiske arena. Og da kom Inger Louise Valle fram som et slags produkt av den kriminalpolitiske debatten, tror jeg hun var, preget av Krum og mye av den debatten som hadde vært, og hun kjørte det videre inn i arbeidet med en kriminalmelding da hun ble justisminister omtrent midt på 70-tallet begynte det arbeidet. Og så fikk hun inn Arne Haugestad da, som sjef for fengselsvesenet og som drivende kraft i det arbeidet, og han hadde jo begrenset erfaring med strafferettspleien, for å si det slik. Han hadde arbeidet mest med å hindre at Norge kom inn i EF den gangen. Og da fulgte jeg nøye med, da jeg ble statsadvokat i Rogaland. Og først dommer og så statsadvokat, og allierte meg med solide Arbeiderpartikjempen og mange år i statsråden Andreas Cappelen. Og vi to la opp strategier for hvordan vi skulle kritisere denne kriminalmeldingen. Jeg var nok den som drev det mest, men han var en støttespiller i høy grad. Og det var jo en vellykka strategi, for dere greide jo å torpedere av det meste. Det gjorde vi. Og det har oppstått en myte om kriminalmeldingen. At den var vellykket, for eksempel mange år senere justisminister Knut Storberget snakker om Inger Louise Valle, heltemodig innsats i kriminalpolitikken, og den kritikken var jo uberettiget på denne meldingen, for disse reformene er jo gjennomført. Han har jo ikke skjønt bære av hva det dreide seg om. For dette dreide seg jo ikke om disse reformene. Disse reformene var jo noe småtteri. Det var stort sett henvisning til videre utredninger og lovutvalg og kriminalitetsforebyggende råd og noe forsøk med samfunnsrett, noe småtterier som vi gjennomførte ganske fort da jeg kom inn i den stillingen der i Justisdepartementet. Det kritikken mot denne kriminalmeldingen dreide seg om, det var at den ga en fullstendig, på over 100 sider, fullstendig skjev fremstilling av hele strafferettspleien vår og hvordan den fungerer. Det var kritikken. Men det er oppstått myter da. Det er veldig viktig å renvaske selvfølgelig tabber i fortiden som justisminister har begått. Vi kjenner jo alle ditt livsløp og profesjonelle liv. Men du forteller om en sykkeltur på ettersommeren i 1979. Eller du gikk fra kontoret i Stavanger mot jernbanestasjonen for å ta toget til Nærbø på Jæren. Og da stoppet det en brun Opel, og Andreas Cappelen rullet ned bilvinduet og ønsket en samtale. Det ble en meget kort, men skjebnebestemmende ordveksling. Han spurte, vil du bli statssekretær, eller vil du bli ekspedisjonssjef i Justisdepartementet og leder av fengselsvesenet? Kunne du endt som politiker? Det var jo nære på. Det var bare å svare ja til å bli statssekretær, men det var egentlig ikke det nærliggende valg for meg. Riktig nok var jeg med i lokalpolitikken for Arbeiderpartiet, bort på Jæren. Ja, du satt i kommunestyret. Ja, etter hvert gjorde jeg det fra 1980, begynnelsen av 1980, men da flyttet jeg bare en måned. Jeg rakk bare ett kommunestyremøte. Men jeg ønsket ønsket familien å flytte østover igjen, og da sa jeg ja takk til å bli ekspedisjonssjef i Justisdepartementet, fordi da har man jo en fast forankring, da er man embedsmann og utvalgt. Statssekretær er jo flyktige, som man vet. De forlater jo stolen straks en statsråd forlater den, og kanskje oftere også. Var det den erkjennelsen som gjorde at du gjennomførte den der bergingsaksjonen overfor Knut Olav, at han kom seg ut av politikken etter noen få måneder? Ja, jeg tror det var noen måneder. Det var 9 måneder, Knut Olav. Ja. Det var noe sånt. Ja. Ja. Ja, han har mye å takke deg for. Ja, ja, ja. Men det var en tung dragkamp. Det er ikke bare å dra i tau med Erna i den andre enden. Så,
så det var en tung oppgave. Det var kanskje et sidespor dette her. Ja, det var et sidespor. Men det slår meg jo i sterkere grad når jeg leser boka di i sammenheng enn når jeg har truffet deg en god del, våre veier har krysset opp gjennom en del tiår, så slår det meg jo at du er hele tiden i grenseland mellom juss og politikk. Jussen er yrket ditt, men du engasjerer deg hele tiden, og enten det er miljøspørsmål eller det er ulike andre ting, så er du aktiv på den politiske arenaen. Det der er en skarp observasjon som jeg sjelden har hørt, men du setter ord på noe som jeg umiddelbart er riktig. Og det er at jeg vel har aldri vel vært tilfreds med bare ren juridisk virksomhet. Jeg sa vel også da jeg sluttet og gikk av som pensjonist, sa jeg vel på TV, tror jeg sa det til og med, at jussen har aldri engasjert i dypere lag av min personlighet. Og det står jeg ved. Juss er en begrenset virksomhet som gjør å anvende stort sett den lovgivning andre har gitt, mens jeg har vært interessert alltid i livet å forandre. Jeg må jo si at forandre, eventuelt forbedre da. Jeg må jo si at jeg måtte humre godt når du skriver om en advokat fra det amerikanske selskapet Mobil, som dere gav en million bot på grunn av manglende sikkerhet i Nordsjøen, og du blir kalt for denne kommunistadvokaten i Norge, og så føyer du til, det tok jeg som et stort kompliment. Ja. Når et amerikansk oljeselskap kaller deg for kommunist, så skal du ta det som et kompliment. Da betyr det at du er en samfunnsbevisst person. Ikke mer, hverken mer eller mindre. Men samtidig så ser jeg jo også at du tar en del grep som både har betydning i jussammenheng, men også i politisk sammenheng. For eksempel å etablere noe så sjeldent i norsk sammenheng som et fagpoliti i Økokrim, for eksempel. Ja, det er jo et grep. Ja, det er helt riktig inne på noe. Det er vel et av de monumentene som står igjen fra min riksadvokattid, og det henger igjen med den gamle debatten fra 70-tallet, for en ting var at Krums kritikk at de småtyvene ble tatt alt for hardt, den var til dels forfeilet, men de hadde rett i den andre siden, de store fiskene ble alt for sjelden tatt. Det hadde de i alle fall rett i. Altså at, da er det ikke laksen du tenker på. Nei, da er det absolutt ikke laksen, men det er altså de mer sofistikerte økonomiske forbrytere som drev internasjonalt og med kompliserte transaksjoner og selskapsdannelser, hvordan de kan operere utenfor loven og i grenselandet uten at man får tatt dem. Det var et problem, og båtadmyndigheten og politiet hadde litt nederlag i den type saker i rettssalen flere ganger i løpet av 70-årene. 80-årene. Og da var jeg opptatt at vi trenger et slagkraftig enhet for å greie disse sakene. Og det var nettopp det jeg så for meg, at jeg nå hadde jeg fått en maktposisjon i samfunnet som gjorde mulig å foreslå noe slikt med tyngde. Og jeg begynte å arbeide med det, og det som var nødvendig var da å skape fagfolk på toppkvalifisert i team, altså revisorer, politietterforskere, jurister i team som kunne etterforske og iretteføre den type saker. Og jeg sendte da et forslag til Justisdepartementet med en skisse til den enheten. Tor Aksel Busch nevnte jo dette brevet i sin hyggelige lille tale, alt for hyggelige tale til meg. Var det motstand, eller var det forståelse for at dette var nødvendig? Det var jo som mange her husker, en ganske sterk tradisjon at du skulle ikke ha alt for mye sånne spesialenheter. Det var det nok. Jeg var jo veldig opptatt blant annet av å skrive det at skal dette fungere, så må du ha høyere lønn hos disse juristene og disse etterforskerne der enn ordinært i politiet, for du må ha de beste, og har du ikke de beste, så stikker de av til annen privat virksomhet. Og alt dette her er jo ikke populært i Norge, altså. Det er klart ikke er det blir sånn rett sånn A- og B-tenkning. Men
jeg sendte nå dette da over til Justisdepartementet, og det var Helen Bøsterud som da var justisminister fra Arbeiderpartiet. Og jeg tenkte at dette er jo noe som stemmer med Arbeiderpartiets tenkning, antagelig. Jeg hadde jo da på det tidspunktet meldt meg ut av Arbeiderpartiet, selvfølgelig, jeg var riksadvokat. Og da vart og rakk, fikk ikke svar fra Justisdepartementet. Jeg tror det gikk seks uker eller noe sånt, og på et sånt brev, det burde de svare på. Så ble jeg så irritert at jeg gikk over gaten til finansråd, sjefen for embedsmenn i Finansdepartementet, Tormod Hermansen, senere Telenor-direktør. Og så forklarte jeg Tormod, som jeg kjente litt. Du, der har du politikerne igjen, vet du. Ja. Vi må handle. Ja. Og så satt jeg på hans kontor og redegjorde for den skissen, ga han skissen. Og så leste han fort. Dette er jeg helt enig i, sa han. Dette er jeg helt enig i. Jeg skal snakke med Gro. Er det ikke noen har snakket sammen, det heter? Og så gikk det ikke lang tid, så får jeg telefon fra justisministeren, Helen Bøsterud. Ja, dette går vi for. Det vil si det var hennes politiske sekretær. Dette går vi for. Dette er veldig bra. Ja, jeg sa ikke noe. Jeg sa at dette var hyggelig. Det var veldig bra. Det går for dette. Så gikk det fort, fikk det slag i slag. Ja, og i dag er jo Økokrim en av de viktigste institusjonene. Ja, og Tor Aksel var jo med på dette arbeidet, store deler av dette arbeidet. Jeg begynte jo før han kom, men han var med på store deler av dette her, og vi var jo rundt og så på internasjonale motstykker, som de hadde jo lignende ting i både i England og i Danmark. Ja, det var ikke Aserbajdsjan dere hentet. Der var det ikke noe å hente på det området, tror jeg. Og det er mange nasjoner mellom Aserbajdsjan og her, det heller ikke er så mye å hente. Ja, unnskyld. Ja. Bare fortell du, Georg. Ja, du tenker på din utnevnelse? Nei, jeg tenker på sjef for Økokrim. De ville ha en annen som ikke... Ja, det var den gangen, ja. Ja. Ja, for jeg måtte ikke jo til politiker også når det gjaldt din utnevnelse. Jeg går gjerne, jeg ordner opp i ting. Jeg prøver det. Jeg har ikke skrevet om alt det der, da, men de skulle ha en som vi mente jo begge to ikke var kvalifisert. Og pussy nok at de ville ha vedkommende, men ja, han var jo en grei nok jurist, men det var langt under vårt ambisjonsnivå med denne enheten. Og da ble det også ordnet opp. Langt under nivået til Ribbermoen og Buscher? Nei, under nivået til en vi mente burde styre Økokrim. Hvem gikk du til da? Det var vel Tormod Hermansen igjen, tror jeg. Det var det, ja. En annen ting som var veldig sentralt i din tid som riksadvokat, det var jo faunakriminalitet. Ja. Som var en nyskapning. Og jeg har jo av og til brukt, både på trykk og ellers, det som et eksempel på hvordan en riksadvokats personlige interesse kan sette spor i strafferettspleien. For det går jo her igjen, hvis vi leter etter de litt lengre linjene, så går det jo en direkte linje ifra din fascinasjon for naturen, bruken av naturen, det store i det, det underlige i det, og til å ta vare på artsmangfoldet blant annet. Det gjorde det. Og i vår tid så fikk vi gjennom en opprioritering, som vi sier i påtalemyndigheten, av den type kriminalitet som var med på å utrydde truede og sårbare arter av fugler, av pattedyr, fugler og for så vidt planter. Det var jo, som du også antyder, det lå en genuin naturinteresse i meg fra bunnen av, som jeg har beskrevet tidligere, men også her kom et tilleggsmoment inn. Det at vi hver dag, mens vi sitter her, så mister verden arter. Det tapes hver dag arter, og det minskes. Det er egentlig ganske tragisk, for det har vist seg at blant de mest underlige, for eksempel planter, en liten lavart, pardangevidda, så finnes det et stoff som heter cyklosporin, og som var avgjørende for å hindre avvisning av organet ved hjertetransplantasjoner, for eksempel, eller andre transplantasjoner. Så det finnes i naturen løsninger på mange av våre største medisinske gåter og utfordringer. Det kan finnes også i dyr,
den type ting. Så også fra et sånt innfallsvinkel, så kan det være veldig viktig å ta vare på naturmangfoldet. Og dette er blitt mye mer populært i dag enn det var den gang jeg tok dette opp på slutten av 80-tallet. Nå snakker jo de fleste om det. Ikke min Senterparti, men det er mest ulv da. Som de vil ha bort. Men igjen, det var jo mer eller en motebølge, nettopp fordi at det å legge vekt på dette var kanskje å være noe før sin tid. Før sin tid, var det det du sa? Mm. Ja, jo, kanskje det var det, men det lå jo også noe i tiden. Det var jo begynt å bli snakket om. Vi hadde det første naturvernåret i 1970, og naturvern og økologi begynte å gjøre seg mer og mer gjeldende. Men jeg var jo med på befaringer i ulveområden og på grensen mellom Norge og Sverige, og gikk etter en ulveflokk sammen med noen naturvernere og byråkrat. Vabakken, ja, forsker, og det var ganske utrolig. Dette var altså tidlig. Og Torbjørn Berntsen var også med på en tur, og han var senere miljøvernminister, og vi ble jo sagt at vi drev, de største rovdyrhaterne på Hedmarken hadde funnet at vi drev noe sånn subversiv virksomhet og innførte ulv og bjørn fra Sverige. Og at vi hadde vært et lag som var sendt ut, men dette her ble skrevet en bok om også en eller annen gærning oppe på Elverum. Men vi har ingen rot i virkeligheten. Du har jobbet innen fengselsvesenet. Du var kanskje den yngste som har blitt statsadvokat. Du var ung som riksadvokat. Du har vært dommer. Du har liksom lagt vekta i ditt profesjonelle liv på å være anklager. Har du noensinne savnet det å være forsvarer? Ikke noe utpreget. Jeg har faktisk ikke det. Altså nå kommer jeg til, jeg har likt å være dommer. Og det er noe helt annet enn å være anklager. Men det å være anklager, det var nok mer min interesse for strafferetten. Som gjorde det at jeg havnet der, og jeg har aldri hatt lyst til å være privatpraktiserende. Jeg har aldri lyst til å skrive fakturaer og være den som lever av dette. Jeg har likt meg i offentlig virksomhet. Og da var det aldri aktuelt å bli forsvarer. Jeg har fått tilbud og sånn om å gå inn i advokatvirksomhet, men jeg har alltid sagt nei takk til det. Nå spør jeg deg om en ting, for du har jo stått i en del slag i ditt liv, og du skriver om kanskje et av de mest personlige, ubehagelige slagene du har stått i, og da er vi innom en trikketur. Ja. Familien var nettopp flyttet fra Bærum til Ringerike i 1993 omtrent. Jeg var riksadvokat og måtte i en begravelse til en slektning på Vestre Gravlund og gikk på Østeråsbanen, som jeg hadde gjort i mange måneder. Og jeg pleide å ha månedsbillett, så jeg gikk bare på trikk, tenkte ikke mer over det, og så kom kontrolløren. Og da var det jo jeg flyttet til Ringerike og hadde ikke månedsbillett lenger. Så der gikk jeg fem på. Og så ble jeg helt fortvilt. Jeg satt der. Jeg var jo offentlig kjent person som skulle representere kanskje en av hederlighetens mest fremskutte posisjoner i det norske samfunn. Og så skulle jeg liksom tas for trikkesniking for å spare 10 kroner, eller hva det var for noe den gangen. Jeg synes dette var så forferdelig pinlig. Jeg så det flire på han som satt ved siden av meg da han så kontrolløren kom, og der så jeg liksom 1000 tips i øya på han. Så dette var fortvilt. Men jeg har altså ikke forsøkt å snike, så jeg hadde hatt månedsbillett her i månedsvis. Og så kom jeg til å stille spørsmål til han trikkekonduktøren. Jeg håper du kan kjenne meg igjen og vite at jeg vil ikke finne på å snike for noe sånt. Var det noe sånt jeg sa? Og det ble til overskrift. Ser du ikke hvem jeg er? Den er som en trussel.
Og dette jeg tenkte med den begravelsen greide jeg ikke å konsentrere meg om som jeg burde, for å si det slik. Og her blir det bråk, og på vei nedover var det ganske riktig glødet av telefoner fra alle media. Jeg var i Dagsrevyen, og svært bilde, og det var utover kvelden, og det var det ene etter det andre. Så det var en masete tid. Og de fortsatte i dagene etterpå. Og det er jo litt påfallende hvor store forandringer det er blitt på dette her, for vår kommende statsminister, tør jeg si, Støre, han ble jo tatt for dette her for ikke så lenge siden. Og da sa han bare noe sånt som at jeg har trøbbel med appen, sa han, med unnskyldning. Trøbbel med appen, og dermed så var det ikke noe mer å si om det. Så... Men det er litt fascinerende dette, kanskje ikke for deg som står midt oppi det, men hvis en ser det utenfra. Jeg husker jeg skrev en kommentar om dette under titelen «En forsvarsløs riksadvokat». Altså det at et maktmenneske som innehar en av landets viktigste posisjoner kan oppleve seg fullstendig maktesløs utifra en filleting som dette. Nå vil jeg først gi deg, Harald, et kompliment. Ikke for du forsvarte meg, men fordi du har som en, nesten som en yrkesetisk linje at du greier å se nyansert på personer som hetses i det offentlige bildet. Du har ofte tatt personer, sett mer nyansert og har ikke fulgt flokken av blodtørstige jegere til enhver tid. Og det skal du ha. Og dette er et utslag av akkurat det samme, det du presterte i den artiklen. For du er temmelig forsvarsløs i sånne situasjoner. Kontrasten til det å sitte med den formelle makten, og så oppleve at en egentlig ikke har makt til å gjøre noe med sånt som angår deg så djupt. Ja, men jeg har nok en evne til å bli fort ferdig med det, altså. Men omgivelsen har ikke vært så fort ferdig, men jeg har blitt minnet om det i 15-20 år etterpå. Så de er mer og mer humoristiske etter hvert, selvfølgelig. Men, ja, da, og jeg vil jo ikke funne på å nevne det hvis du ikke skriver om det. Du, vi skal ikke holde på så veldig lenge til, men du har en titel, en mellomtittel i boka di, som er mildt sagt nysgjerrighetsvekkende på side 175. Den titelen er «En tilregnelig terrorist», for der skriver du om 22. juli-terroristen. Jeg gjør det. Og jeg mente jo tidlig at han var tilregnelig, også da de første to sakkyndige erklærte at han var utilregnelig, så tror jeg at dette var feil. Jeg tror det er litt sammen. Det høres jo veldig hovmodig ut av en jurist å mene noe annet enn psykiatere. Men det var nok to ting. Jeg hadde arbeidet med masse med psykiatri og blant rettspsykiatere, lest masse om psykiatri fra 70-årene. Jeg jobbet med store utredninger i dette feltet. Og jeg har jobbet med utredning på dette feltet i 80-årene. Så jeg kunne en del om det i alle fall. Psykiatri er ikke utilgjengelig for ikke faglærte personer. Det er ikke utilgjengelig. Akkurat for så vidt som parallelt med jussen. Andre deler av medisinen er selvfølgelig utilgjengelig, men dette her er ikke det. Det er det ene, for det er med menneskelige erfaringer også å gjøre. Men det andre var vel at en som har planlagt en logistikk, for det første en planlegging med bombe, regjeringskvartaler, slippe reise en time og drepe mennesker etter at han har bombet ned maktens sentrum. Det er en logistikk og en planlegging som er helt eventyrlig. Og jeg tenkte på rasjonell basis, en mann som gjør dette kan ikke være fullstendig psykotisk. Psykotisk er en ganske sterk tilstand. Sånn tenkte jeg. Så kom det jo, retten tok initiativ til å åpne med to nye sakkyndige. Og de kom jo til motsatt konklusjon av de første, og at han var tilregnelig. Og dommeren falt jo ned på det standpunktet. Og jeg tror det var, tross alt, påtalemyndigheten hadde en annen oppfatning, og Tor Aksel og jeg har vært uenige om dette. Men jeg tror vi falt ned på en lykkelig løsning. Det var i alle fall den løsning som har gitt den største samfunnsbeskyttelsen. Det er vi i hvert fall enige om til syvende og sist, i sammenlignet med en som ville blitt dømt til overføring til tvungent psykisk helsevern, hvis han var erklært utilregnelig. Som fritt ord,
leder, så kom du også i kontakt med 22. juli-saker ved at Fritt Ord bevilget penger til fjordmanns tanker, eller hva vi skal kalle det. Mm-hmm. Ja, eller hva vi skal kalle det. Den søknaden kom på et tidspunkt hvor Fritt Ord hadde gitt støtte til, jeg tror det var 22 eller 23 bøker om 22. juli allerede. De kom jo på løpende bånd. Mm. Og alle gikk jo i samme retning. De var uttrykk for holdninger og meninger om Breivik og alt han sto for, som vi alle har her i denne salen. Alle de bøkene gikk i den retningen. Og Fjordmann var blitt hengt ut offentlig flere ganger, som en inspirator. Han var kanskje nevnt en dag, Anders Breivik, det husker jeg ikke i parten. Men i alle fall, han var hengt ut masse. Så søkte han om støtte til et bokprosjekt som vi så utdrag av manus, som så være en relle. Han er en akademisk utdannet person, denne Fjordmann. Og det så greit ut for vår del, sånn som vi, og det var en ordinær søknad om støtte, og det innebærer selvfølgelig ikke, hvis vi gir penger til noe sånt, at vi går god for en bok vi gir støtte til. Det innebærer på ingen måte noe forhåndsgodkjennelse, eller på noen som helst måte sympati nødvendigvis med det innholdet, men det ville være en helt rutin. Dessuten lå det et moment av tilsvarsrett her, han var hengt mye ut i media, som jeg nettopp nevnte. Og sammenlagt så fant vi ut at en bok som kanskje nyanserer bildet litt, grann, er det kanskje, jeg vet ikke, men det så i hvert fall ut til å være relativt akademisk godt opplegg. Uten at vi tok stilling selvfølgelig til noe innhold. Så ga vi 70 000 kroner, tror jeg det var, i bokstøtte, og da brøt larmen løs. Altså da var jeg med, jeg tror jeg sto sammenhengende 3 timer med aviser og kringkasting og sinte folk rundt der, men vi fikk altså støtte fra viktige hold, og vi var enstemmige i styret, så vidt jeg husker. Og vi fikk støtte etter hvert fra viktige hold, for eksempel kulturminister Hadia Tajik, jeg tror hun var kulturminister på det tidspunkt, støttet oss på prinsipielt grunnlag. Var det den liberale Riiber Moen som der trådte fram? Jeg synes det var en ganske god, det vet jeg ikke, men det var i alle fall en, ja, jeg tror Knut Olav var rett i det, at jeg har en slags også en liberal grunnholdning. Men her tror jeg det skjedde var en samsvar med Fritt Ords tenkning, tradisjonelt også, at vi var naturlig å gi støtte i den situasjonen som forelå. Hva er den morsomste fisketuren du har vært på? Nei, morsomste, det kan jo bety to ting. Det kan bety mest humor og gøy, eller det kan bety jo den som får mest fisk. Pleier ikke du å kombinere de to tingene? Jo, det er ofte en god kombinasjon. Ja. Det er ofte en god kombinasjon. Jeg kan ikke si kanskje hvilken som er morsomst, men jeg hadde fryktelig morsomt i 2019 oppe i Alta, da jeg... Det var fordi du fikk en på 18, kom ja, noe sånt. Ja. Noe sånt på flyet. Det ble en rekord. Ja. Det er klart det betyr noe. Vi går jo alle laksefiskere, vi går jo og venter på den på 20 pluss. Så det var fryktelig morsomt da. Så nei, ja, det har vært masse latter og moro på laksefisket. Og nå er det jo, nå begynner jo rypejakt her på fredag. Ja, nå er det rypejakt, og så er det elgejakt, og så er det hjortejakt, og så er det... Du skal ut og drepe denne høsten. Ja, det har jo mennesker gjort siden steinalderen, og det har vært livsnødvendig for mennesker å ha gjort. Det er noen urinstinkter, tror jeg, i mannen som gjør seg gjeldende her, og det... Alt blir spist. Du får ha en veldig fin høstjakt, og gratulerer med boka, og takk for samtalen. Tusen takk, Harald. Tusen takk for den samtalen. Når det gjelder analytiske emner og det å være pregnant, så er Harald Stanghelle uforlignelig.
Så takk for de stansene du tok langs livslinjen, får vi vel egentlig si. Takk til dere for at dere brukte en ettermiddag sammen med oss. Takk til Fritt Ord ved Knut Olav for at vi fikk lov til å være her. Nå står det mer vin ute i salongen. Det ligger et bord med masse bøker. Kjøp gjerne bøker med dere, dere kan vipse. Det ligger nummer på bordet. Og husk på St. Olav Forlag fremover. Vi har masse spennende i sikte også i høst. Nå 27. september skal vi på Litteraturhuset, hvor vi presenterer en meget god bok, mener jeg, om den ortodokse kirke og tradisjon, som for oss dessverre ofte er litt uteglemt, og vi trenger mer kunnskap om. Caroline Serkansen. I oktober skal vi også antageligvis på HL-senteret og presentere Hans Fredrik Dahls bok om de norske kristne og jødene. Så følg med på St. Olav Forlag og bli Facebook-venner med oss. Da, Georg, skal vi takke for i dag. Og jeg satt igjen og tenkte på denne livslinjen din. Og en livslinje som jo noen ganger så går den rett frem, og den, ja, det går fort i svingene. Og noen ganger så krøller den seg litt til. Noen ganger så, som Bruce Springsteen, han snakker alltid om å kjøre bil on the highway. Og han bruker bilen også som et bilde på livet. Ikke sant? Vi kjører fort, og vi kjører sakte, og vi kjører ensomt, og vi kjører sammen. Men måtte det bli en sånn liten bønn for oss alle? Bruce overskrift, Hello Sunshine, Won't You Stay? Så uansett hva vi legger i akkurat den bønnen, så er det akkurat det jeg tenker at jeg ønsker for deg, Georg, videre langs livslinjen. Det er Hello Sunshine, Won't You Stay? Takk for samarbeidet. Og jeg gleder meg til å se at boken rives ut av butikkhyllene. Takk for i dag. Tusen takk.